Truls Frogner har dødelig kreft. God kveld, velkommen til Tabloid. Fremskrittspartiet er landets største parti på to av de tre siste meningsmålingene. Samtidig synker oppslutningen om de tre regjeringspartiene. De rødgrønne ville ikke fått flertall dersom det var valg i dag. Hva er årsaken? Er det Fremskrittspartiets mange luftige løfter om at alt skal bli så mye bedre? Eller er det Stoltenberg-regjeringens mange løftebrudd? Jens Stoltenberg, tror du at løftebruddene fra din regjering er en av årsakene til at regjeringspartiene synker og Fremskrittspartiet øker? Vi følger opp løftene våre fra valgkampen, og det er få regjeringer som har gjort så mye på så kort tid i forhold til å gjøre det vi sa i valgkampen. Vi sa mer fellesskap og mer rettferdighet, og vi sørget for 5,7 milliarder kroner mer til eldreomsorg, til skole, til helse, og det betyr at der det var planlagt kutt, for eksempel i Oslo, i Trondheim, i mange andre byer, der er det nå påplussninger på eldreomsorg og skole. Siv Jensen, du har beskyldt... Barnehagene blir billigere, og vi gjør punkt for punkt. Siv Jensen, du har beskyldt statsministeren og regjeringen for gjentatte løftebrudd. Hva mener du med det? Ja, det tror jeg alle merker. Det er bare å se på hva Stortinget har av saker fra regjeringen. Stortinget har ingenting å gjøre for tiden, utover de forslagene Fremskrittspartiet har fremmet. Slik at det er altså litt tørke på saker fra regjeringen. Samtidig så tror jeg veldig mange mennesker etterlyser at regjeringen gjennomfører det de sa. De lovet nye verktøy i verktøykassa i næringspolitikken. De lovet å ta vare på de fattige i dette landet. Og jeg tror veldig mange av de står og lurer på når dere har tenkt å innfri. Men jeg har også lyst til å understreke at denne regjeringen kan sitte relativt trygt i 4 år. Det betyr at det er litt for tidlig å si at denne regjeringen ikke vil komme til å levere. Så selv om vi nå ser at Fremskrittspartiet gjør det bra og regjeringspartiene synker, så er det alt for tidlig å følge noen dom over dette. Har dere ikke brutt noen løfter? Nei, vi har ikke brutt noen løfter, fordi at vi har laget et program for 4 år. Vi har sittet i få måneder og er allerede godt i gang med alle de viktigste tingene. Men de som trodde at vi skulle gjøre alt i løpet av noen få måneder, de tolket det feil. Men vi har altså gjort veldig mye i forhold til helse, eldreomsorg, skole, billigere barnehager og mange andre ting men på kort tid. Men dere kjørte en hel valgkamp hvor dere beskyldte Bondevik-regjeringen for å gi mest til de som hadde mest fra før. Det første finansminister Kristin Halvorsen gjorde, det var å gi størst skattelette til de som har høyest arbeidsinntekt. Er ikke det et løftebrudd? Nei, fordi at hvis du hørte etter, altså når vi sier det vi sa, og det som er riktig, det er at de som har de høyeste inntektene, de skal betale mer skatt. Og det er helt riktig at vi satte ned skatten på lønnsinntekt, også på høye lønnsinntekter, men vi økte skatten på aksjer og kapitalinntekter mye mer enn reduksjonen. Jo, men hvis du ser på lønnsinntekter, så får altså en som har 200 000 474 kroner i skattelette, en som har 1 million i lønnsinntekt, får 17 000 i skattelette. Ja, men det som... Er ikke de å gi mer til de som har mer fra før? Ikke hvis du tar hensyn til at de rike betaler mange ulike typer skatter. Og rike mennesker i Norge er først og fremst rike fordi de har kapital- og aksjeinntekter, og der økte skattene mye. Og samlet sett så betaler de rike vesentlig mer skatt. Førte de velgerne bak lyset? Ja, det er det jo ingen tvil om. Særlig fordi at det Jens Stoltenberg nå sitter og forsøker å forklare, er jo det samme han har angrepet også Fremskrittspartiet for, da vi har bidratt til budsjettforlik. Det er altså med dagens skattesystem ikke mulig å gi skattelettelse bare til noen. Hvis man gir skattelettelse, så vil alle få det. Og det synes jeg det hadde vært mye ryddere av regjeringen å innrømme med en gang. Men så er det altså sånn i vårt samfunn at det er særlig de med lave inntekter som betaler forholdsmessig mest i skatt. Også fordi de har en betydelig avgiftsbyrde. Og jeg synes det er veldig rart at denne regjeringen sitter og tviholder på massevis av særnorske avgifter og et høyt skattenivå, i stedet for å gi folk litt ekstra romslighet, sånn at de kan få verdigheten tilbake, klare seg selv, og ikke minst ta litt mer beslutninger over sitt eget liv. Det er ikke nødvendigvis sånn at det er Stoltenberg og hans regjering som er best egnet til å bestemme over lommeboka til andre mennesker. Det min regjering er best egnet til, det er å føre en politikk for mer rettferdighet og mer fellesskap. Og det Fremskrittspartiet står for er det motsatte. Dere sier i programmet at dere mener at statens oppgave ikke er å bidra til inntektsutjamning. Vi mener at det er det. Dere går inn for det som kalles flat skatt. Det betyr at alle skal bidra like mye. Vi mener at de rike bør bidra mest. Og vi har altså lagt frem konkrete skatteforslag som gjør at de som har mye
betaler mer inn. Og da dere hadde makt og innflytelse, mulighet til å påvirke politikken, så gjennomførte dere kutt i uføretrygden, innførte noe som en midlertidig uføretrygd, som var en kraftig reduksjon. Dere kuttet arbeidsløshetstrygden kraftig, og dere økte for eksempel momsen med 1 prosentpoeng. Slik at når dere i nærheten av makt, så forsvinner alle disse TV-milliardene dere deler ut i studier som dette. Da kuttes det til de som har minst, og det gis milliarder i skattelett til de som har mest. Og det er Arbeiderpartiet uenig i, og det er greit at vi er uenige om det. Kjære deg, Jens, nå snakker du mot bedre vitne, og jeg synes at du med all respekt kan fortelle sannheten når du sitter i TV. Fremskrittspartiet har tatt ansvar, ja, gjennom flere statsbudsjettforhandlinger med en regjering vi selv ikke var med i. Alternativet var nemlig at vi skulle få deg som statsminister, og det var mye viktigere for oss å unngå. Samtidig så har vi innrømmet åpent vi at vi måtte stemme for mange ting vi var uenige i for å få gjennomslag for ting som var viktige for oss. Det Fremskrittspartiet blant annet bidro til i våre budsjettforlik, det var å styrke helsevesenet, for å styrke politiet, det var å gjøre noe med innvandringspolitikken, og ikke minst så klarte vi å endre den sosiale profilen på skattelettelsene slik at de med lavere inntekter fikk forholdsmessig mer i skattelette enn de med høye inntekter. Det er Fremskrittspartiet stolt av. Vi er også stolt av å ha kunnet vise at vi tar ansvar i en vanskelig situasjon, selv om det innebærer å inngå kompromiss med andre. Så hovedpoenget er at alt det jeg sa var helt riktig. Det er greit at det er et budsjettforlik. Mitt poeng er bare at når dere er i nærheten av makt og innflytelse og kan påvirke politikken, da velger dere å bruke de store pengene på store skattelettelser, de som har mye fra før av, og så gjennomfører dere kutt i uføretrygd, i arbeidsløshetstrygd, øker egenandeler, fjerner gravferdsstønad og den type ting. Så skjønner jeg det at det er et forhandlingsresultat, det skjønner jeg også. Men jeg bare sier at dere velger mye penger til skattelette framfor den type sosiale ordninger. Nei, og så er det en annen veldig alvorlig ting med det dere holder på med. Dere angriper pensjonene. Dere er altså, nå er det 100 000 av mennesker i varehandel, i hotell og restaurant, i private bedrifter, som får tjenestepensjon. Det får de disse dager. Det gikk dere mot. 100 000 av mennesker har gleden av å kunne ha avtalefestet pensjon fra 62 år. Det vil dere bare avskaffe. Og det vil avskaffe all tilleggspensjon. Alle skal bli minstepensjonister. Det er store og dramatiske forskjeller mellom dere og oss. Og jeg er glad for at vi får diskutert dem, for jeg tror faktisk det er et poeng å få frem de forskjellene som er veldig dramatiske. Men da skal vi også holde oss til sannheten. For sannheten er at den pensjonsreformen som du har vært med på å vedta i Stortinget, den vil altså gjøre det enda verre for lavinntektsgruppen i Norge i forhold til pensjon. De skal betale inn like mye gjennom trygdepremien over skatteseddelen, men de skal få mindre tilbake. Fremskrittspartiet var alene om å stemme mot dette i Stortinget, fordi vi mente at reformen var urimelig. Vi ville snarere tvert imot holde fast ved den folketrygden folk kjenner i dag. Og er det ett parti som de siste 20 årene har kjempet for pensjonistenes rettigheter, så er det da vel Fremskrittspartiet. Vi har kjempet mot underreguleringen av pensjoner, som Arbeiderpartiet og Gro Harlem Brundtland går innfører av, som i stedet for at pensjonistene skulle få den kjøpekraftsutviklingen som resten av oss hadde, så fikk de mindre. Vi har vel kjempet for at minstepensjonen skulle opp. Vi har jo gjort noe med at gifte og samboende pensjonister skulle få sin rettmessige andel av pensjonen. Så er det noen som har slåss for rettferdighet i pensjonssystemet, så er det Fremskrittspartiet, og det vet du godt. For det første så tror jeg Siv Jensen vil tjene på å la være å beskylde meg for at jeg sier gale ting. Alt det jeg sier er riktig, og så kan du godt være uenig, du kan ha noe annen informasjon, men nå har du to ganger påstått at jeg sier noe feil, og alt jeg har sagt er helt riktig. For det andre så er det også slik at det jeg nå sa, det var at dere ønsket å avskaffe avtalefestet pensjon som en viktig velferdsordning. Og da er mitt spørsmål, stemmer det eller stemmer det ikke? Nei, det stemmer ikke. Fremskrittspartiet har tatt ordet for, også under behandlingen i Stortinget, om at vi vil føre den avtalefestede pensjonen tilbake til det den opprinnelig var ment å være. Mm. Nemlig en håndsrekning til slitne industriarbeidere som fysisk er utslitt og trenger å gå av tidligere med pensjon. Men samtidig så er jo Fremskrittspartiet kjempeopptatt av at alle seniorene i arbeidsmarkedet som har massevis å tilby, masse arbeidskraft, masse ressurser, masse kompetanse, skal få lov til å være en del av arbeidsmarkedet, og da må vi også stimulere til det, i stedet for å ha oppfinnsomme virkemidler som gjør at vi raskest mulig får de ut av arbeidsmarkedet. Det er ikke Norge tjent med. Vi trenger denne viktige arbeidskraften. Okay, men også, du skal få en kort replikk på pensjon. Du bekreftet jo at de vil avskaffe avtalefestet pensjon for alle andre enn slitne industriarbeidere. Hva med alle kvinner i offentlig sektor, og hva med alle de varene i hotell og restaurant som nå både har avtalefestet pensjon fra 62 år, og som får tjenestepensjon som dere stemte mot. Det er to veldig viktige sosiale reformer som dere har gått mot. Nei, fordi det vi har understreket er betydningen av å føre avtalefestet pensjon opp tilbake dit det skulle være. Og du vet like godt som meg
at her har ordningen sklidt ut og blitt noe ganske annet, ikke minst fordi man har prøvd å støte eldre arbeidstagere ut av arbeidsmarkedet, og det veldig alvorlig, og det synes jeg også regjeringen bør tenke på i en tid med knapphet på arbeidskraft. Siv Jensen, vi har sett på Fremskrittspartiets alternative statsbudsjett. Mm-hmm. Der lover dere omtrent mer til alt og alle. Bensinen skal koste 8 kroner literen. Alle bompengestasjoner skal fjernes, det skal bli bedre veier, det skal bli billigere vin og brennevin, billigere tobakk, reduserte bilavgifter, reduserte elavgifter, det skal bli et langt bedre helsevesen, bedre eldreomsorg, mer politi, og så videre, og så videre, og så videre. Hvordan henger dette sammen? Hvor finner dere pengene? Mange gode forslag vi har fremmet, og vi står inne for hvert eneste en av de, rett og slett fordi at staten ikke trenger å kreve inn alle disse pengene i skatter og avgifter. Snarere tvert imot så vil det være en styrke for norsk økonomi. Om vi for eksempel tok bort sjokoladeavgiften, for konsekvensen av det at vi slipper å nedlegge sjokoladefabrikker i Norge, som får konsekvens... Det koster jo milliarder på milliarder. Jo, hvor tar dere pengene fra? Hvilken krukk er dere henter pengene opp på? Et litt øyeblikk. Det koster også milliarder av kroner å miste alle de arbeidsplassene som blir utkonkurrert, fordi Norge har høyere avgifter enn land vi naturlig sammenligner oss med. Så er det også sånn at Fremskrittspartiet er det partiet på Stortinget som kutter mest. Vi kutter i byråkrati, vi kutter i landbrukssubsidiene, vi kutter i bistandsoverføringer, vi kutter på en rekke områder fordi vi mener at de pengene brukes galt og kan brukes mer effektivt. Og så er det da som er den store forskjellen i norsk politikk på Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet, det er at vi også mener at det er fornuftig å investere litt mer av vår oljerikdom i Norge. I veibygging, i å fjerne bomstasjonene, og så videre. Stopp. Det er riktig at Fremskrittspartiet kutter på en del områder, blant annet masse til jernbanen, kollektivtransport, distriktspolitikk og mange andre ting. Det er helt riktig, og det gir ros for at Siv Jensen sier så klart og tydelig. Men det dere kutter er jo mye, mye mindre enn det dere plusser på. Så samlet sett så bruker dere veldig mye mer penger. Og Arbeiderpartiet mener også at vi skal bruke mer penger. Vi har brukt omtrent, og vi skal bruke oljepenger, og vi skal bruke det på helse, på arbeid og masse andre fornuftige ting. Men det Arbeiderpartiet er opptatt av, det er at vi ikke bruker for mye penger, for da setter vi over styr noe som er veldig viktig, arbeidsplassene, og folks trygghet for hus og hjem. Og det er jo slik at enten alle fagfolk, altså enten de sitter nå i Verdensbanken, de sitter i det som kalles OECD, eller de sitter i Statistisk sentralbyrå, eller Norges Bank, eller uansett hvor de sitter, så sier de at hvis man var i noen nærheten av å bruke like mye penger som Fremskrittspartiet foreslår, da ville rentene gå kraftig i været. Alle med boliggjeld ville få en veldig, veldig dramatisk renteøkning. Arbeidsplassene ville gå nedenom og hjem i store deler av norsk næringsliv. Så det ville altså være veldig alvorlig for norsk økonomi hvis man var i nærheten av å bruke så mye mer penger som dere gjør. Og det er derfor vi sier nei til det. En fare for huset hjem. Nei, altså for det første så investerer Fremskrittspartiet disse oljepengene i bedre veier, bedre utstyr ved landets sykehus, i å redusere alle de konkurransevridende avgiftene og skattene som gjør at Norge mister konkurransekraft, og derved også taper arbeidsplasser. Men så har altså vi blitt beskyldt for å være stokk dumme mange ganger tidligere, vi. Eksempelet var da vi begynte å ta til ordet for at det skulle bli konkurranse på telemarkedet. Vi hadde jo en gang i verden bare televerk. Nå har vi massevis av leverandører. Da vi foreslo det Stortinget første gang, var vi stokk dumme, og det var ikke mulig å gjennomføre. Vi foreslo konkurranse i TV-verden. Hvis ikke det hadde blitt foreslått av oss, så hadde ikke denne kanalen eksistert. Da var vi også tjukke i huet. Vi var tjukke i huet da vi begynte å snakke om stykkprisfinansiering av helsevesenet. Det er blitt innført med suksess. Vi var tjukke i huet da vi begynte å snakke om at pasientene skulle ha valgfrihet. Da var vi også tjukke i huet. Det er vedtatt. Vi var tjukke i huet da vi begynte å snakke om at det var behov for å gi innvandrere norsk opplæring, slik at de kunne norsk når de begynte på skolen. Det tok 20 år, det. Før Stortinget enstemmig vedtok det. Og det sier ganske mye om at vi har tålt masse kjeft, blitt beskyldt for å være dumme, uansvarlige og jeg vet ikke hva. Men det viser seg gang på gang at våre løsninger er de beste. Hvor tjukke huet er det med? Nei, jeg mener at Fremskrittspartiet ikke er tjukke huet. Jeg har stor respekt for dere, og dere er kloke mennesker som tenker mange tanker. Men jeg er uenig i det dere står for. Og i stedet for å være så hårsår og støtt over at jeg er uenig med deg, så kan vi heller diskutere saken. Og det vi nå diskuterte var altså ikke TV 2. Jeg er for TV 2. Jeg er for telekonkurranse og for veldig mye annet. Nå, ja. Ja, nei, men hør nå her. Dere var imot det en gang. Nei, jeg var EØS-avtalen Arbeiderpartiet innførte det. Ja, men la oss ta det som hovedpoenget. Nemlig at, altså,
Er det noe politikere ønsker, og alle mennesker, også Pål T. Jørgensen, så er det å være populær. Og er det noe man da ønsker, er å gi gaver til alle formål, sette ned avgifter, billigere sprit og billigere tobakk, og mer til helse, og mer til sykehus, og mer til barn, og mer til absolutt alt. Så når vi likevel ikke deler ut alle disse pengene, så er det fordi vi faktisk tror at det gjør mer skade. Og noen må ta ansvar for å si, dette er viktigst, vi sier nei til skattelette, mer til sykehus, mer til eldre. Dere sier ja til absolutt alt, både skattelettelsene og til alle de andre gode formålene. Og når vi sier nei til det, så er jo det fordi at jeg tar ikke sjansen på at du har rett, og alle andre har feil. For at det, så godt som absolutt alle andre fagfolk sier at hvis vi er i nærheten av det dere foreslår, så er altså rentene kraftig været, store problemer, både for husholdningene og for norske bedrifter. I løpet av hele forrige stortingsperiode så brukte man 100 milliarder kroner mer enn det denne handlingsregelen din skulle tilsi, og renten ble rekordlav. Så det holder ikke vann. Dernest så tror jeg veldig mange med meg ikke forstår at det er bedre at vi setter vår felles rikdom på en konto i utlandet, i stedet for å investere det i veier som vil redusere kostnadene for landets bedrifter, gjøre de mer konkurransedyktige og derved trygge arbeidsplassene. Jeg tror mange mennesker ikke skjønner hvorfor norsk politi, altså de er lønnet for å gjøre en jobb for å trygge sikkerheten vår. Men de har altså ikke skuddsikre vester. De mangler våpen og de mangler moderne biler. Blir det inflasjon i Norge, Jens Stoltenberg? Av om vi kjøper skuddsikre vester til politiet slik at de kan gjøre jobben sin bedre? Nei. Svaret på det spørsmålet er nei. Det blir ikke inflasjon av å kjøpe skuddsikre vester. Og det blir heller ikke inflasjon av å bygge veier. Jeg får både veier og skuddsikre vester og mye annet. Det blir inflasjon av, det er å bruke for mye penger. Og love alt på en gang. Det blir det ikke bare inflasjon av, men det blir først og fremst høye renter og nedleggelse av mange arbeidsplasser. Og så vil jeg si noen veier. Altså Arbeiderpartiet og Senterpartiet SV fikk de bedre til veier enn de, på 3 uker før jul, enn dere fikk til i 3 års statsbudsjett med Bondevik-regjeringen. Jeg sjekka, dere greide å plusse på veiene med i overkant av 300 millioner kroner. Vi fikk en halv milliard på 3 uker i fjor. Slik at det er noe med at dere slenger om dem disse pengene, men når dere altså er i nærheten av makt, så får dere nesten ikke til noen ting. Og så legger de skylda på alle andre, og så er det hårsår når noen kritiserer dere. Altså, dere står for en uansvarlig økonomisk politikk som vil bygge norske arbeidsplasser, øke rentene, og så har dere ikke penger til vei når dere altså er i nærheten av makt. Hører du sier det? Fremskrittspartiet har altså aldri sittet i regjering, så la oss heller få prøve oss først, og så skal du se at det blir litt fart på veiinvesteringene i dette landet, og det er jo fordi vi skiller klart og tydelig mellom det å investere i noe som kan gi oss økt verdiskapning, og det å behandle veibygging som en ren utgiftspost. Sånn gjør vi over statsbudsjettet i dag. Enhver krone som skal gå til veibygging, det er utgifter. Det jeg heller ikke forstår, er at dere kritiserer oss for å ville sanere bompengestasjonene rundt omkring i landet. Det sier dere er uansvarlig, og vil føre til mer inflasjon og problemer i økonomien. Men da Gardermobanens gjeld skulle slettes, da var det helt greit for Arbeiderpartiet og en rekke andre partier å slette den gjelden med et pengestrøk ved hjelp av oljepenger, og da var det ikke fare for hus og hjem. Så nå må dere bestemme dere litt. Det er selvsagt sånn at bilisten er en melkeku for staten, og derfor er det viktig å bruke minst mulig penger fra statens side, og sørge for at bilistene betaler mest mulig av dette gildet selv. Det er ikke smart. Når 60% av veiene i dette landet har en ubrukelig standard, og hele næringslivet vårt er avhengig av å ha gode transportårer for å komme til markedet sine. Men hør nå, jeg er for vei. Og derfor da vi vant valget i fjor, noe av det første vi gjorde var å skaffe en halv milliard kroner mer til vei, mer på de få ukene enn dere fikk til i 3 budsjettforlik med Bondevik. Det er punkt 1. Punkt 2, vi skal bruke mer penger på veier. Jeg er for veier, og det er flott med veier. Jeg er jo ikke mot veier og skuddsikre vester i politiet, men det jeg er mot er å føre en uansvarlig økonomisk politikk. Og du snakker hele tiden som om det bare er å bevilge og bevilge og bevilge, og situasjonen er den altså, at det vil uvergelig sette veldig mye viktig over styr. Det er altså masse arbeidsplasser som da vil ryke. Industrien vil slite. Og jeg tar ikke sjansen når liksom 19 av 20 økonomer sier at da går renta rett til værs, så skal jeg stole på han ene som er medlem av Fremskrittspartiet og si at nei, det er helt i orden. For det første så er det altså flere økonomer som etter hvert er enige med oss. Og selv din samferdselspolitiske talsmann i Stortinget er enig med oss. KS i Nordland og Troms enig med oss. Det er altså stadig flere som tar til ordet for at det er fornuftig, riktig og fremtidsrettet å investere litt mer. Men så tar jeg altså avstand fra din påstand om at vi fører en uansvarlig økonomisk politikk. Det er ingen partier i Norge som vil sette norsk økonomi over styr. Snarere tvert imot så ønsker jo alle å sikre hus og hjem for folk, sikre lav rente, sikre lav inflasjon og lav arbeidsledighet. Det tror jeg alle er enige om. Så kan vi være uenige om hva som skal til for fremtiden. Men i stad
Så beskyldte du altså Fremskrittspartiet for å kutte over statsbudsjettet. Nå beskylder du oss for å bevilge alt til alle. Nå må Arbeiderpartiet bestemme seg for hva dere skal angripe oss for. Fordi vi forteller det som sannheten. Ja, vi bevilger noe mer av vårt overskudd til investeringer i Norge. Ja, vi kutter på en rekke områder i statsbudsjettet hvor det ikke fornuftig av staten å bruke penger, hvor vi kan bruke disse midlene til å gjøre bedre ting i helsevesenet, eldreomsorgen og innenfor kriminalitetsbekjempelse. Og vi foreslår en annen måte å styre samfunnet på, hvor vi kan ha litt mer tillit til enkeltmennesker, til organisasjoner og til andre, enn bare til politikerne, som av og til tror at de vet alt mye. Ok, la oss ta det du sa om helsevesenet. Jens Stoltenberg, i går så satt en overlege her fra Helse Bergen, som sier at nå skal de stramme inn så mye, nå må de kutte budsjettene så mye, at det går direkte ut over pasientene. De har altså ikke, blant annet, ikke råd til å gi dødssyke kreftpasienter kostbar livsforlengende medisin. Kan du forklare velgerne nå, hvordan kan det seg at renten vil stige dersom syke kreftpasienter får medisin som kan forlenge livet deres? Nei, men det ikke slik at renten vil stige hvis vi gjør det. Hvorfor må sykehusene da spare inn på det? Fordi vi nødt til å gjøre to ting på sykehusene. Vi må en, bevilge mer penger, og det har vi gjort allerede nå. Derfor får flere pasienter behandling enn noen gang før, og ventelistene går ned. Men vi altså på vei, vi har fått til mye, men vi ikke i mål, vi har ikke kommet så langt som vi ønsker. Men det ikke det at vi bruker penger på ett enkelt formål som problemet. Problemet hvis vi bruker totalt sett for mye penger. Men sykehusene må i år kutte med totalt 2 milliarder kroner på budsjettene for å gå i balanse. Sykehusene fikk for det første, de fikk jo påplussning i fjor høst. Og det går ut over pasientene. I fjor høst fikk sykehusene påplussninger, og vi får nå legge fram budsjett igjen om noen måneder, så vi ser hva vi får til på sykehusene da. Så vi har økt bevilgninger til sykehusene, og vi har forberedt på å bevilge enda mer penger til fellesskapsgodene. Det som en stor ideologisk forskjell mellom oss og Fremskrittspartiet, det at Fremskrittspartiet ønsker privatisering av eldreomsorg, av skole, marked og konkurranse på disse områdene. Det det som den store ideologiske forskjellen, at det skal bli mer penger til disse formålene, det vi helt enig om. Det som forskjellen på dere og oss, at Fremskrittspartiet faktisk ønsker at pasientene skal ha noe de skulle sagt, for det de som syke, og de forlanger å få behandling den dagen de syke. I tillegg jo det fornuftig for samfunnet. I stedet for at folk skal gå i måneder og vente på å få en enkel operasjon, så står de med lidelser og venter og venter og venter. Og det positivt feil at ventelistene nå går ned. Det positivt feil at vi behandler flere pasienter enn noen gang. Jeg har vært og besøkt flere sykehus. Samtlige rapporterer om store problemer. De må kutte ned på prioriteringene av medisiner fordi de ikke har råd til å bruke dem. De må kutte ned på flere behandlinger og utsette dem i tid fordi de ikke har råd til å behandle pasienter. Hva i all verden det for slags signal å sende i verdens rikeste land når folk dør nærmest i helsekø fordi vi ikke har råd til å behandle dem? Det går ikke an det. Det ikke positivt feil det jeg sier. Det tredje gang du påstår det. Det slik at vi behandler flere pasienter og ventelistene har gått ned. Men det at vi får ting mye, betyr ikke at det uakseptabelt at vi fortsatt ikke får til alt. Derfor skal vi gjøre mer, både når det gjelder penger, og når det gjelder hvordan sykehusene organisert, for jeg tror vi har noe å hente betyr på begge deler. Betyr det da at Arbeiderpartiet vil støtte det forslaget? Nå var det jeg som snakket, så vi gjør begge de to tingene samtidig. Men så det også slik at det som den ideologiske forskjellen med oss, det at dere ønsker privatisering av disse grunnleggende velferdstjenestene. Og jo, det jo ingen tvil om det. Dere støttet hele den forrige regjeringens forslag om å privatisere skolene. Dere ønsker markedsbaserte ordninger i eldreomsorgen, og dere ønsker å ta bort all statsstøtte til barnehager, så folk skal shoppe barnehager. Barnehageprisen kommer til å være 10 000 kroner, all statsstøtte til skolefritidsordninger. Det markedsbaserte greier, og en sånn der verdisjekk som går rundt og shopper eldreomsorg med. Kjære deg, Jens, du statsminister i Norge. Du burde være litt mer etterrettelig når du snakker. Fremskrittspartiet har aldri foreslått full privatisering, merken i helsevesen og eldreomsorgen. Det vi har foreslått konkurranse, slik at pasientene og de eldre skal få noen rettigheter, få lov til å bestemme, få lov å velge bort det som dårlig, og forlange å få best mulig kvalitet og pleie. Det en ganske stor forskjell. Vi har aldri foreslått full privatisering av skolen. Vi har foreslått mangfold. Det kan umulig være galt for den offentlige skolen at det noen skoler som konkurrerer med dem, puster dem litt i nakken, gjør det attraktivt å lage gode skoler. Det bra, for da får elevene den beste utdanningen. Og det positivt feil. Det du sier om Fremskrittspartiet og barnehager, det ett parti som har gått foran i Stortinget både for å sørge for lavere barnehagepriser og mer utbygging, så det da vel Fremskrittspartiet gjennom det forliket vi inngikk med SV i forrige stortingsperiode. Så jeg synes at statsministeren nå i ferd med å bevege seg ned på et nivå som ikke sømmer seg i denne debatten. Jeg synes folk fortjener å få vite fakta.
Ja, og det kan de gjerne få, og de kan slå opp i Fremskrittspartiets program. Der står det at de skal samle all støtte til barnefamilier i kontantstøtte, fjerne statsstøtte til barnehager. Og det er noe dere har ment i alle år, bortsett fra et par år plutselig for statsstøtte til barnehager. Og det er igjen et ærlig standpunkt, altså det går an å mene det. Og jeg respekterer at dere mener det, men med en gang vi forteller at konsekvensen av det er veldig dyre barnehager, og at folk skal da altså shoppe barnehager, og at de menneskene, de barna som trenger barnehageplass mest, er de som først blir tatt ut av barnehagen når barnehagen blir så dyre, da reagerer de og sier at det er feil. Men det står i partiprogrammet, for til og med en avstemning om det sitter veit, på landsmøtet til Fremskrittspartiet. Skolefritidsordning, fjerne all statsstøtte, og når det gjelder altså skolene, vel, altså det dere har gått inn for er et frislepp. Det skal holdes litt barnehagen. Vi har gått inn for full valgfrihet for småbarnsforeldrene vi. En barnehageplass blir ikke dyrere om du sender sjekken til barnehagen, eller om familien sender sjekken til barnehagen. Det vi altså sier er, hvis alle småbarnsforeldre får overføringene selv, så kan de velge da. Om de syns at barna deres har det best i barnehage, hos en dagmamma, eller ved muligheten til at en av foreldrene kan være mer hjemme enn dagens situasjon tilsier. Jeg syns de har en verdi i seg selv. Veldig mange mennesker klager over at de har for lite tid med barna sine, og føler et behov for å drive mer omsorg for dem selv. Derfor er det faktisk ikke opp til hverken deg eller meg å bestemme. Hva slags omsorg som best for våre barn, det skal foreldrene få lov til, men da må de økonomisk settes i stand til å ta det valget. Men dette en interessant og viktig debatt, for nå er det en klar ideologisk forskjell. For nå sa du det jeg... det du sier er jo at man skal dele ut en sjekk, altså man skal få da 10 000 kroner i kontantstøtte. Ja, det har jeg sagt. Jo, man skal samle all støtten til barnefamilien i en kontantstøtte, da får alle penger som kontantstøtte. Skal du dele ut sjekken, eller skal moren dele ut sjekken? Nei, men da er det jeg sier, at da er jeg helt sikker på at en del av de barna som vokser opp i innvandrerfamilier, minoritetsfamilier, som kanskje trenger barneplass aller mest, hva er sannsynligheten for at de ungene blir sendt til barnehagen når barna koster 10 000 kroner, du har den sjekken og kan bruke den til hva du vil? Eller de barna som kanskje har litt tøft fordi det er barnevernstilfeller, det er uføretrygdede, andre som kanskje sliter litt, og som da bruker de pengene på ting som ikke ivaretar barnas interesser. Vi mener at enten det er skole... Her går den ideologiske forskjellen. Ja, det er en veldig ideologisk skille. Det vil jeg gjerne svare på. For det første så mener jeg at det er innvandrerforeldrene som har en plikt til å sørge for at deres barn kan norsk når de begynner på skolen. Det er ikke ditt ansvar, det er foreldrenes ansvar. Det er også sånn at vi har et barnevern i Norge som skal ta seg av de tilfellene hvor det drives omsorgssvikt. Det systemet er der allerede. Men 99% av foreldrene i dette landet er gode foreldre og ønsker bare godt for sine barn. Og derfor så synes jeg det er helt utrolig at du sitter der og mener at du og Arbeiderpartiet og regjeringen vet bedre enn de aller fleste foreldre hva som er godt for dem. Det aksepterer ikke jeg som premiss. Og jeg setter også en forutsetning i at folk også må ta et ansvar for å lære barna sine norsk før de begynner på skolen. Men jeg mener at den grunnleggende kjennetegn ved det velferdssamfunnet vi ønsker oss, det er at en del grunnleggende tjenester skal være gratis. Derfor skal skolen være gratis, barnehagene skal være i hvert fall billig, og helse og andre ting. Og da hvis du da sier at nei, det skal ikke, det skal koste masse av barn i barnehagen, men du skal få penger, og så kan du shoppe. Det er et helt annet samfunn. Det er det samfunnet som ligner på det amerikanske, der folk kanskje har lavere skatt, der kanskje mange har mer penger med hendene, men der hver må greie seg selv, og der altså den type tjenester er mye dyrere. Det er et usosialt samfunn med større sosiale forskjeller, det er vi imot. Poenget her er jo at staten vil bruke like mye penger på barnehager, enten vi velger din modell eller Fremskrittspartiets modell. Bare at vi har litt mer tillit til foreldrene enn du har, og det får foreldrene vurdere seg. Tusen takk for at dere kom. Denne duellen er slutt. Vi er tilbake i morgen. Takk for nå. Nå vil vi ha Siv Jensen som statsminister. På Soria Moria eventyrslott ble det fortalt mange eventyr av regjeringen. Nei, nå synes jeg det er på tide å slippe til Siv Jensen. Hvor har det vært til alle løftene din, Jens Stoltenberg? Nei, nå er det virkelig på tide med et skikkelig skifte i norsk politikk. Jens har ikke løyet. Han har sittet der for liten tid til at han kan klare alt som ble lovet. Å stemme FRP inn i regjeringen vil være et kjempeeksperiment med norsk økonomi. Og for oss som akkurat har kjøpt oss leilighet, kan det bety katastrofe.